Mina styre i Oten bygdeutvalg ønsker alle velkommen opp til Gapahuken. Og jeg tror vi har gledet oss lenge til det her. Vi har jobbet intenst hele høsten. Og lenge før det med å få midler inn og ordne, organisert alt. For det var ingen i styret som hadde liksom noe kompetanse på bygging. Og man må jo søke om alt. Og man må jo søke om ansvarsrett når man skal sette opp noe. Og vi kom nå frem til at vi skulle spørre Arnt om å hjelpe oss. Og han var villig. Så styret ønsker å takke Arnt spesielt for at han stikket opp og hjalp oss. Så vi fikk byggetillatelsen og alt i orden. Så Arnt kan komme frem, han skal få en liten påskjønnelse. Vi kan ikke gi ham full lønn for alt han har gjort. Men tusen takk! Det var litt av en overraskelse. Det hadde jeg altså faktisk ikke ventet. Ja. Sissel Bjørklund, du er leder i Oten bygdeutvalg. Ja, stemmer det. Og nå er dere endelig i mål med det her prosjektet med Gapahuk og disse på Otebakken. Ja, vi har jobbet hele høsten og kanskje hele 2023 med å søke midler og tillatelser til hele prosjektet. Sånn at styret er veldig glad for at vi er i havn nå, og vi er veldig takknemlige for den hjelpen og støtten vi har fått hos bygdefolket. Ja. Hva har det kostet det her totalt? Vi hadde et budsjett heller, så vi hadde en kostnadsplan på 128.000, og sånn, så langt så ser det ut som at vi har brukt rundt 126.000 på prosjektet. Hva håper du at denne gapahuken og disse brukes til nå i fremtiden? Jeg håper den vil være til glede, og at folk som er på tur vil bruke den, kanskje planlegge å gå tur hit, og nyte det flotte området, og at det bidrar da til økt friluftsliv i området her. Mm. Hvem kan bruke det anlegget? Alle som vil og ønsker. Så det blir åpent? Ja. Det er jo tillit til folk. Frykter dere for at det kan være noe som ikke respekterer det arbeidet dere har gjort? Nei, det gjør jeg ikke i utgangspunktet. Jeg tror noen folk som bruker den, naturfolk spesielt, de vil ta vare på det. Det håper vi jo at de som bruker den tar med seg søppel og alt dette bruk, og så er det fint til neste som skal gå hjem. Og hvem er det som eier det her området? Området eies av Engstad slekta. Mm. De er ganske mange arvinger på både her området. Har dere en leieavtale, eller har dere utgjeldt tomt? Vi har fått en grunneiertillatelse bare til å sette oppgaver. Akkurat. Og alle tillatelser fra kommunen i orden ettersom de har skjønt? Ja, vi har fått dispy fra kommunen sin arealplan. Vi har satt opp den her.